Kunne ønske velkommen til enda et nytt reisebrev fra Spania. I denne tiende utgaven skal vi være med på to spennende turer med fars reisefølge fra Solgården. Vi husker at vi fant paradis i slutten av forrige reisebrev. Solgården ligger et par kilometer fra havet, med en vakker utsikt imot Via Hoyosa. Et virkelig fint sted. For nye seere må jeg gjøre oppmerksom på at alle videosekvensene i dette reisebrevet er tatt med et fotoapparat, og er derfor ikke å sammenligne med de som blir tatt med digital videokameraer. Dessuten så har vi fått en feil på redigeringen siden sist, som gjør at kontentumlyden uteblir. Det er veldig synd, fordi at mange av disse litt lange kjøresedene fra bussen er tatt spesielt med tanke på og gjengi guidens utmerkede kommentarer. Men vi får håpe at vi kan få ordnet det til siden, og skal ikke se vekk ifra at det kommer en ny versjon av dette reisebrev nummer 10 med kontentumlyd, altså med kommentarene fra guiden. Men kjøresedene er med for det, for det gir jo et visst inntrykk av hvordan det ser ut i området rundt Via Hoyosa og Benidorm. Dagens busstur går til en bitte liten by som heter Guadalest, som ligger et godt stykke opp i fjellene. Og veien opp er ganske bratt og svingete, og er velegnet for et sykkelløp. Og det er veldig fin utsikt fra bussen på turen.
Rett ut forbi Guadalest ligger det vi kan kalle for et toalettstopp. Det en bar og souvenirbutikk som har spesialisert seg på å ta imot turistbusser før bussene ankommer Guadalest. Med fin utsikt imot byen. Som sagt er Guadalest en svært liten by, med en gammel bydel og en ny bydel som egentlig er bygd veldig fint sammen. Byen er kjent for mange rare museer, og nå skal vi gjennom et av museene for å komme oss opp til den toppen av den gamle bebyggelsen. Den eneste måten å komme opp her til er faktisk gjennom et museum. En fin dag i Guadalest. Godt guide og veldig profesjonelt opplagt. Med fint vær og en utrolig spennende by av Guadalest. Just a perfect day. Drink sangria in the park. And then later, when it gets dark, we go home. Just a perfect day. Feed animals in the zoo. Then later, a movie too, and then home. Oh, it's such a perfect day. I'm
just a perfect day. Problems all left alone, weekenders on our own, it's such fun. Just a perfect day, you made me forget myself. I thought I was someone else, someone good. Oh, it's such a perfect day, I'm glad I spent it with you. Oh, such a perfect day, you just keep me hanging on. You just keep me hanging on. På veien tilbake, etter det vi må kalle en nærmest perfekt dag, kom det dessverre skyer, og det begynte etter hvert å bli ganske så grått. Og det var jo synd at en så perfekt dag skulle slutte på den måten. Se.
Veinettet i nærheten av Benidorm er full av rundkjøringer, og oppe i rundkjøringen har de satt noen gedigne skulpturer, og her er en av de. Det begynte etter hvert å bli ganske grått, til og med ut med sjøen i paradis var det gråvær. Skyer i paradis, så var det heldigvis ikke særlig kaldt. Neste dag var det litt lysere vær, men heller ikke den dagen var helt perfekt når det gjaldt det med skyer. Da tok meg og far en tur på stranden i Via Hariosa. Og det brukes parasoller her, men det er vel mest av gammel vane, for som himmelen viser, så er det ikke særlig mye sol.
I used to go upon a summer wind. There's a southern melody takes me back to the place that I know on the summer I will keep. The sands of time will blow away mystery. No one but you and I underneath that moonlit sky. Take me back hadde det egentlig veldig bra i paradis, men en solhungrig vestlending vil vel alltid klage hvis det er skyer på himmelen. Klagte det gjorde også guiden over været neste dag. Han sa det var nesten ikke brukende til noe annet enn bussturer, og det startet i hvert fall veldig grått, sånn som disse bildene viser. Turen denne dagen skal gå til en drypsteinshule, og senere til en typisk spansk restaurant. Thank you.
Groves de Cannelobre er en dryppsteinshule som du absolutt bør besøke hvis du er i nærheten. Hvis du for eksempel er i Villa Hariosa eller Alicante eller Benidorm, så er ikke avstanden til dette anlegget alt for stor. Og akustikken er fantastisk. Og i Fars reisefølge var det noen veldig dyktige sangere som fikk applaus fra andre reisefølger når de stemte i sang inni dryppsteinshulen. Heldigvis så begynte også solen å kikke fram, og skydekket og disdekket ble stadig tynnere.
på veien til den spanske restauranten kjørte vi gjennom veldig mange kjekke, fine småbyer som sikkert kunne vært interessante nok å stoppe i. Men hadde vi gjort det med bussen, så ville det blitt en veldig, veldig lang tur. Så det selvfølgelig umulig å få med alt på en busstur. Men området definitivt verdt et nytt besøk. Så kanskje neste år. Vi har snakket om å dra en tur til paradis igjen allerede. På veien til restauranten ble heldigvis været gradvis bedre. Vi nærmer oss restauranten Molly de Sirles, en virkelig nydelig restaurant. Just a perfect day, drink sangria in the park, and then later when it gets dark, we go. Just a perfect day. Feed animals in the zoo. Then later, a movie too. And then home. Oh, it's such a perfect day. Oh, I'm glad I.
such a perfect day. You just keep me hanging on. You just keep me hanging. Hvis du noen gang drar på ferie til Benidorm eller området rundt, så kan jeg bare anbefale restauranten Moli de Sirles. Der var det alldeles nydelig mat og alldeles nydelig miljø. Weekenders on our own. It's such fun. Just a perfect day. You made me forget myself. Thought I was someone else. Someone good. Yeah. It's such a perfect day. I'm glad I spent it with you. Oh, such a perfect day. You just keep me hanging on. You just keep. Just watch yourself. Keep you're going to read. Just watch yourself. Paradis, dette skydekket helt, og vi fikk en solfylt og fin dag I paradis. Det var slutten på dette tiende reisebrevet. I reisebrev nummer 11 skal vi I fornøyelsesparken Terramitica. Vi skal til Benidorm, og vi skal til Alicante. Og etter det så drar vi litt vestover. Takk for I dag, og velkommen tilbake I neste utgave.